I dag skal vi lage smoothiegrøt. Og jeg er som vanlig sjefen. Jeg skal se på en video som jeg må huske. Og jeg skal fortelle det til voksne Line. Og hun vet jo ingenting, så det blir jo litt spennende. Tror jeg klarer å lage... Ok, det gikk så fort. Hvordan skal jeg huske alt det her? Ok, I'm ready to go. Da skal du ha oppi havregryn. Stopp. Dumpte oppi der. Stopp. Sikker? Nei. Hell oppi. I'm stirring. Mm-hmm. Vet du hvor tykk den skal være? Jeg tror kanskje vi trenger å spe på litt mer melk. Hva synes du om det her? Det ser bra nok ut. Da tar du havregrøten og heller alt oppi der. Spennende! Ja, gutt! Hvor mye da? Stopp! Alt sammen. Skal vi blende det? Vi klarte det! Det ser jo så smooth ut. Det ser godt ut. Herlig! Det er smoothiegrøt. Genialt! Det er genialt å lage til frokost og sånn. Smoothie og grøt. Det blir liksom ikke bedre. Og hvis du har også en kul topping på din smoothiegrøt, så må du gjerne legge et bilde og hashtagge med TineChallenge og vise oss det.